Hei alle sammen, da skal jeg ha en første inntrykk av ILS. New Touchy Cleanly Timed Awakening Foundation. En 8 timer av Beauty Sleep in a Drop, Weightless Radiant of Flawless Coverage. Dette er et set, jeg har bare foundation. Vi har både under, hva heter det? En foundation-aktig greie er sånn at du kan highlight alle de tingene som du vil gjøre lysere. Dette er shade B50, jeg vet ikke om den passer meg, men vi får se. Achieve a flawless and natural complexion with Touché Latin. The iconic magic light of Touché Eclat now encapsulated in a new formula that has the power to a visible awakening and energize the skin. The foundation combines flawless coverage with a lighter texture, perfect for those who want a natural and radiant result. Sånn ser den ut, og sånn ser den ut. Ganske fancy. Nå får vi se hvordan det fungerer. Det er SPF 25 faktisk. Kjempebra, veldig pluss. Det slipper jeg på for solkrem i hvert fall. Jeg skal ut. Ja, det var egentlig det. Ja, det er honning. Honning, shade honning. Nå blir det nok til hele fjeset for noen kommentarer. Det lukter ikke så mye i hvert fall. Han er farlig spørsmål, men. Han er fin på hud, du kjenner ikke noe av det har han på, liksom. Så det er jo bra. Ja, jeg vet ikke om du kan se det nå, men denne er alt for lys for meg, så jeg må bare ha et eller annet til å jevne ut den. Sånn at det ikke ser ut som jeg har eget spøkelse, så jeg... Ok. Det funker alltid med en bit opp igjen der, og... Men det går litt mer denne litt bedre til huden min. Han er alt for lyst for huden min. Men nå ser jeg at han er veldig naturlig. Jeg føler at han... Jevn ut hudtonen, men den er ikke fulldekkende, for det er noen av kvisene her fremdeles synlige, men det blir... Det gir en veldig fin flate. Det er jo ikke så mye glød i den da, egentlig. Men, ja. Det var det beste jeg kom på. Han virker mer naturlig etter hvert som jeg får den på, men han er fremdeles alt for lys, så da tenker jeg bare skal varme den opp med bronzer, sånn at det ikke ser ut som jeg liker, men det går ut. Men forløpig så synes jeg faktisk at den er
Du kjenner ikke at du har den på deg. Han er ikke for tykk heller, så er det jo bra. Han er ikke takket deg. Han føles veldig bra. Ja, da er det bare til å... litt mer presentabel. Nå får jeg i hvert fall litt bronzeren min til å virke veldig skarp. Altså, det er mest synlig nå da. Jeg tror den er alt for mørkt til min hovedtone egentlig. Nå. Sånn, nå ser det litt mer liv i. Da gjør jeg resten av sminken min. Så skal jeg... ikke mye sminke. Jeg glemte å si at Isadora sin terracotta brons i 43 bruker jeg i bronzer. Og så bruker jeg hennes Møres Maximalist mascara. Som gjør at det ser ut som jeg har vipper. Og så nå skal jeg bruke Viva La Diva Broken Heart. Da er jeg klar for dagen, og da er klokken 8:15 cirka. Så da stikker jeg innom senere på dagen med noen timer, og så får vi se hvordan det funker. Men for øyeblikket er det ganske greit. Jeg synes jeg har ikke for lyst til at jeg ikke kunne jobbe med det. Så. Da snakkes vi senere. Ha det! En oppdatering, jeg synes at jeg må bare se meg selv. Det var litt dårlig lys, men jeg synes at denne gjør sånn at huden min er ganske matt. Og det er fremdeles veldig naturlig. Jeg kan si fremdeles at bronzeren min er fremdeles på. Litt her oljete her, men ellers er det greit. Så jeg synes, jeg er fornøyd med han for øyeblikket. Han er ikke tørr eller noe sånt, jeg kjenner ikke at han er tørr. Det er veldig sånn du skjønner at det er fuktighet eller noe, men det er bare, ja. Yeah. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd så langt. Nå har det gått, skal vi se. Nå er han 13:45, så da er det 5 timer. Så da har han vært lenge, og jeg har faktisk vært på tur, jeg har gått på fjelltur på høy. Så da har jeg sånn, jeg skjønte at jeg pleier å svette når jeg går på tur. Nå har jeg ikke gjort det, så denne foundation er veldig bra. For øyeblikket. Da snakkes vi senere. Ha det! Hallo, da er det... nå er litt over 9. Nei, litt over 7, men nei. Så da har den vært på i snart 12 timer. Om 2 timer så har jeg gått i 12 timer. Så det er ganske bra. Jeg synes... hvis jeg kan få en bra... jeg føler han er fremdeles på. Han er veldig, han har ikke blitt oljet eller noe sånn, så det er veldig bra. Han holder seg godt på, så jeg er veldig fornøyd med han fremdeles. Han fremdeles kan du se litt av
hva heter det, bronzeren, så det er jo veldig bra. Så ja, om 2 timer, jeg bare, maksimum 2 timer, sånn 12 timer, for jeg gidder ikke å ha mer, for jeg hadde egentlig hatt maske på etterpå, så det bare, om 2 timer så kommer jeg tilbake igjen, og da får vi se hvordan det går. Ja, da snakkes vi. Ja, da er det siste oppdatering på ILS sin Tuchel Klanleten. Ja, det er denne. Ok, sånn ser det ut nå. Ikke om jeg kan se det, men den er ganske bra fremdeles. Jeg kan ikke se at hvis, jeg vet ikke om det vekker, men den har holdt, jeg har ikke blitt oljet i løpet av dagen. Litt av, hva er den, bronzeren er det fremdeles. Jeg gir litt olje det her, men det gjør ikke mye. Jeg kan si ganske fornøyd. Noe her gikk det ganske mye av, og her når jeg tok på nesen min og sånn. Det gikk ganske fort av, men det prøvde du ikke å ta. Men hvis du, hvis du tar på fjeset veldig ofte, så går den av, egentlig. Ja, jeg må bare sjekke om sminke er faktisk på, eller ikke, for jeg kan. Ja, for jeg vet ikke. Se, moment of truth. Ja, det er fremdeles der. Nå kan du se, jeg, der ser det ganske jevnt ut, mens her er det veldig sånn. Så er det veldig bra. Den jevner ut veldig hudtonen min, så det er sånn. Jeg liker den veldig godt. Jeg har tenkt å kjøpe den. Når jeg drar til Oslo nå. Jeg håper du likte denne videoen, og da snakker vi snart. Ha det!